Nei, jeg gjorde ikke det. At gutter har kort hår og jenter har langt hår. Noen tror at gutter er sterkere enn jenter, men noen jenter kan være sterkere enn gutter også. Kvinner, de føtter barn, men mann, de gjør det ikke. Du vet, jenter må jo gå inn i jentegarderob på svømmehallen, og gutter må gå inn i guttegarderob på svømmehallen. At jenter har langt hår og gutter har litt kort hår. Men menner er faktisk... Har er... eller to hakk større enn damene. Nei. Jeg er bare redd på noen giftige ting. Nei, egentlig ikke. Ikke som jeg husker. Ja. Hva da? Krig. Rett for å... Sånn dødelige ting, det er jeg rett for. Mm. Begge kan være like redde. Ja. Jenta. Hvorfor det? Fordi hun er jente. Jenter, tror jeg. Hvorfor det? Jenter, de blir fortere skremt, tror jeg. Det er det. Gutter prøver å være sånn kul og sånt. Det er det jeg tror. Jenter? Hvorfor det? Fordi jeg har sett på en film som en jente ble redd. En jente ble redd på når hun sov. Da var hun redd på mørket. Mm. Og så ble hun til en spøkelse, og så var hun fortsatt redd for mørket.